Uansett lager den beste griselyden. Vanlig grønting sånn. Ok, takk. Og på vei til slakteriet. Jeg skjønner at du en verdenshit. Han høres ganske bra ut som en gris. Ok. Er dum der? En god gris. Skal du høre en lyd på vei til slakteriet? Jeg har gjort det jeg kan. Jo, jeg kan vise et triks. And do the pig impression. Okay, you want to hit the pig? Pig. Yeah, but have silence, please. And the inwards also. Thank you. Huh? Hey,